Hvordan hadde samfunnet vårt, Ulsteinsamfunnet vårt, vært uten kvinnene? Det var i vår at lederen i Ulstein historielag, han Aksel Hauge, kom til meg med et manus til Lev Liv om jordmor Odny Holter. Det var en vakker fortelling, skilte seg litt ut i forhold til resten av stoffet i Lev Liv, om en fortelling som var avgjørende for mitt liv. Og det var Odny som tok imot to store plugger hjemme i stova i Gåtebakkene, og så var min vei, eller vår vei, inn til livet. Og det var Odny som også var veien inn til livet for den kvinna som har skrevet boka, Trudy Henry-dotter Eikheim. Og bakgrunnen den var da knyttet til en samtale med en mor. Hva er du, mor? Ja, her er du. Ja. Det er faktisk 10 år siden det her da. Og plutselig så, og mor, hun, sånn som møre flest, plutselig så åpner deg en dårlig samvittighet at du ikke visste noe av det. Du er jo historiker. Kjenner ikke du deg forpliktet til å fortelle og skrive om kvinner i lokalhistorien? Og jeg tenkte litt sånn, hva mener du? Når jeg begynner å tenke så utkrystalliserte det seg noen navn, og jeg måtte gjøre litt research. Og jeg fant i grunnen ut at mor hadde et godt poeng. For her er det mange damer som har jobbet veldig mye. Velviljen, godheten selv, alle sammen, det er klart vi skal hjelpe. Men jeg vet ikke mye noe å bidra med, sier alle sammen. Og da tenker jeg at og kanskje aller sterkest, Inger, møtte jeg den med deg. Snill og god og myke som du er. Skal gjerne hjelpe deg, men jeg har ikke gjort noe spesielt. Sier du til meg. Det er noe det vanlige. Og jeg ville at boka og disse fortellingene skulle bidra til å opplyse oss opplyste om hva det sier både å jobbe hardt og hva kvinnes usynlige bidrag faktisk har bidratt til. Dere faktisk jobber fram helt sentrale velferdsstrukturer som vi i dag tar for gitt. Det er på tide at historien til en del av de kvinnene som har vært med på å forme vårt kjære Ulsteinvik, nå kommer fram lyset. Gledelig for oss at en del av disse kvinnene i boka har vært svært aktive sanitetsdame. I den alderen som jeg går inn i nå, 45 år, så er det ikke til å komme forbi at vi driver og ser på ansiktet vårt at det er i helsiken heller. Når jeg ikke ser liksom, i speilet, så tenker jeg, gud, at dette er supert. Og så når jeg ser meg, ja, i speilet, så tenker jeg, å. Men når jeg så disse bildene, tror jeg, ta disse her flotte damene, så er disse rynkene som jeg har fryktet nå i lengre tid, det er bare peanuts. Det er bare lekkert, som jeg har sett på den julekalenderen. Vil tro at inne i boka kommer til å ligge under mange juletre. Særlig høvelig er det i år, 2013, siden det er 100 år siden kvinnene fikk stemmerett. Ulsteinvik Sanitet ønsker lykke til med boka. Ja, som jeg sa tidligere, så er dette tredje bokprosjektet Historielaget er med i. Og jeg vil ikke si hva som er best, men det er en flott bok. En veldig flott bok, godt skrevet, og de som er stilt opp, de har noe å fortelle. Dette her er stas, og så har disse her fremme av oss. Og Asbjørg var sosialsjef, og jeg var leier i sosialstyret. Vi ikke snakke om henne her, vi kjemper med henne i sosialstyret, men vi var som regel enige. Når Olda og jeg var enige, og så Marit Høyvik Ulstein, og gikk alt gjennom. Paula har vært med i Arbeiderpartiet, og hun vakta spesielt budsjettet til biblioteket. Og Inger er nabo. Og Rutt er romstaling. Og Odny har ikke tatt imot meg, men hun tatt imot mange andre bra. Så det er litt av en bukett. Vi mangler vel to da. Men det er helt naturlig også. Jeg vil si takk til deg som gjorde dette. Og det var veldig spennende. Og jeg var veldig... Når jeg sa ja, så var det med forbehold. For skal jeg utlevere meg? Ja. Han også sier romstaling. På nyttårsaften, da er vi vel gift i 60 år. Og bodde just den hele tiden. Og da er vi med just den. Ja, det var nesten. Takk til Trudy, hun var veldig flink. Ja. Hun fikk mye ut av det. Ja. Det er litt vanskelig for meg å snakke om sosialen og sånt noe. Men hun gjorde på en fin måte. Jeg sier det at når hun kom og intervjuet meg,
hadde ikke peiling på at det skulle bli sånn. Nei. Men du er fornøyd, Inger? Alt for mye. Ja, det er ikke flott da, å få dokumentert sånne flotte, viktige kvinner for bygda. Det synes jeg er kjekt å være med på. Så da sier vi hjertelig takk for oppmøtet, og ha en god adventstid videre. Takk for nå.